Ja. Ja, ikke har det som bil. Ok, filme hvis det er noe, man driter det. Oi, bare spør deg. Oi. Åh, jeg må gjøre det en gang til. Nå begynte jeg liksom. Oi, det ble litt for masse zooming, tror jeg. Oi. Hæ? Ja. Hei, ja, vel bra. En gang til da. Åh, oh, jeg står hjelp her. Oi, jeg fylte vist litt av meg. Ja. Jeg er din dårsken, jeg vil være din beste venn. Ja, klar, det er hatt. Hei. Hoft. Hopp, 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 hopp. Jeg sier det frem, eller? Hva sier latter var det? Nei, uff da. Ok, en gang til jeg har filmet alt dette. Det må ha gått ett minutt for faktisk. Jeg filmer når du hopper opp, og det er litt leie. Åh, du, Elba, ikke stå i veien her. Elba! Elba! Ikke? Oi. Ja, jeg har begynt hele veien. Stå! Den stilen på deg. Hei! Ok, kom igjen. Ok, jeg må nå. Ja, da. Stå? Så går det da, da ler jeg. Ja, du skal ikke klage. Du kommer bare nesten opp på din lille. Jeg kommer ikke opp på min lille. Ja, men jeg kommer ikke opp på din lille. Jeg kommer ikke opp på min store. Ja, men jeg har ikke øvd meg på din store. Ja, men jeg... Jeg synes ikke å lese hva jeg var på. Jeg kan ikke lenge høre det. Det er bare din lille stil, hadde jeg på seg. Ok, nå. Jeg er bare ganske snill i dag. Jeg får lov til å sitte på den her til og med. Men hopp da. Ja. Jeg synes ikke jeg ler deg. Hvorfor går jeg ikke da? Hå du, hå da. Ja da. Oi, jeg er ikke sånn. Nå har jeg snart filmet i 3 minutter, så nå må du klare det. Lissi. Lissi, Lossi. Hva er det? Så faen, sånn ja. Nå. Ok. Ok, nå er det. Hoppa på, du har 8. 7, 6 sekunder, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Å nei, jeg filmer. Jeg filmer hvis det er noe. Filmer, mener jeg. Hæ? Jeg filmer hvis det er noe. Åh. Jeg har ikke. Hei, sånn da. Alba. Jo. Kom igjen. Men jeg fatter jo fatter. Åh, du, Elba, ikke snu deg sånn. Åh, åh, åh. Stopp. Snu deg. Nå. Åh, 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 åh.